Hvordan går det med dere? I dag skal jeg ha en ny vlogg. I dag skal dere få rett og slett følge meg gjennom en, på en måte, vanlig dag i livet mitt. Denne videoen er i samarbeid med Nokia 8. Så hele denne videoen her spilles av på den mobilen her, som er Nokia 8. Så det blir veldig gøy å lage en vlogg på den. Jeg elsker to ting spesielt med den allerede. Og det er, nummer én er at begge kameraene, både foran og bak, er 13 megapiksler. Så vil jeg si at jeg kan filme med frontkamera uten at det blir dårlig kvalitet, så det er kjempe nice. Og så har jeg en ting til jeg kan vise dere, som er veldig kult. Se! What? Chloe? Hei! Kan dere se både meg og Chloe samtidig? Hvor søtt er det? Chloe? Skal vi gå på tur? Skal vi gå på en liten tur? Ja, skal vi gå på tur? Skal vi gå på tur? Ja, kom her! Kan vi gå en liten tur? På litt sol da. Nå er det 18 grader ute, og det er bare helt sykt deilig. Se om jeg hører. Dagens outfit. Oh, ja. Nå er vi på tur! Jeg er på tur med Chloe. Det var tusen. Jeg prøver å ringe med på en liten tur da. Jeg går litt med Chloe. Sjukt, men jeg har aldri sett at man kan montere på begge veier på det, egentlig. Nei, jeg tror det kun er Nokia 8 som har den funksjonen. Ja. Du kan filme begge veier, fordi det er dritkult, herregud. Ja. Det er genialt. Oi, så flinke! Oi, så flinke! Her er det så sykt fint! Skal du se. Skikkelig skog. Jeg er fornøyd da. Her pleier vi å gå ned ganske ofte, fordi det er så sykt fint her. Altså, se her da. So pretty! Sånn, da var jeg tilbake i huset igjen. Og nå nettopp sitter jeg og sånn litt mailer og gjort litt sånn work things. Så nå skal jeg en tur i matbutikken, og så skal jeg handle litt ting, for jeg skal lage Halloween ting i dag. Jeg har noen veldig morsomme sånn gelé-ting som jeg skal lage til Halloween-legg til bloggen. Så da kan dere få se hvordan de tingene blir. Åh, så syk, oi! Oi! Fikk jeg egg! Ok, jeg elsker den der boothy-funksjonen her. Den er så kjent. Kan jeg se på deg og meg samtidig? Åh, folkens, det er kun Nokia 8 som har den. Sånn, da er jeg ready to go. Her er skatten min! Det skal jeg, det skal jeg! Hadi, Chloe! Hadi, jenten min! Sånn, får vi komme oss på butikken. Så var det bare å finne det vi skal ha, da. Nå fant jeg endelig. Disse her skal være i sånne gelé-shotter. Åh, de blir så kule. Nice! Se her da, det er så mye skummelt batteri. Endelig tilbake. Nå skal jeg lage litt forskjellige ting her. Som dere ser så har jeg handlet i masse stash. Så her har jeg handlet litt øyeepler og litt forskjellige godteri. Og shotteglas og masse gelé. Så nå skal jeg lage to forskjellige ting, så får dere bare følge med og se hva det blir. Ok, nå har jeg fått fylt opp den her med gelé. Jeg er veldig, veldig usikker på om det kommer til å funke, for det ser utrolig rart ut. Jeg vet litt mye om det er noe gelé oppi de her, eller bare nederst. Vi får se. Det her har jeg tatt sugerør og dratt ut tuten, og så tar den tuten nederst. Så nå skal jeg gjøre neste ting. Og det er det her. Hvor creepy ser ikke den her ut? Det er nemlig sånn gelé-kopp med øye. Det øyet ser sånn ut.
Så nå skal jeg lage et helt brett med de. Og så ser jeg hvordan det blir. De her er forresten alkoholfrie. Alt jeg lager nå er alkoholfritt, bare så det er sagt. Om du vil lage alkohol, eller ha med alkohol, så må du gjerne gjøre det, men da må du være gammel nok. Oh my god, det er sykt vanskelig å få opp. What? Veldig vanskelig med lange negler. Nei, vil du se? Jeg får det ikke opp! Sånn, da er de ferdige, og så har jeg fått satt de inn i kjøleskapet nå. Så der står den, og her står de. Det er veldig spennende prosessen det blir, men nå må jeg slenge på, eller nå må jeg ta med den for her. Nå skal jeg på blomstershopping med Rebecca, og så skal vi en tur på trening. Så da er det bare å slenge på meg ting. Var det så sykt mye kule Halloween-fleske her? Oh my god, se her da. Woohoo, se hvem som er her. Åh, du filmer meg nå? Ja, jeg filmer begge deg litt. Se, jeg kan filme det. Jeg vet, det er dritkult. Ja, det er kult. Hallo! So fab! Yes! De var fine da. Ok, nå har jeg finnet et par ting her. This is the key. Pretty, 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 pretty. Nå er vi på trening, så skal vi trene litt. Her er det knebøy. Ja, den så ganske lett ut da, Norten. Ja, jeg skulle klare det her. Ok, det var ikke noe stress. Nei. Skal det løftes? Nå trenes det, skjønner jeg. So strong. Oh yeah. Super strong day. Man kan sakte ned, så bare kjenner man det så sykt mange. Når man filmer sånn her, så glemmer man hvordan man ser ut for det. Man kan bruke det på konsert, og så ser man hvordan man liksom står selv. Ja. Sånn, nå er jeg hjemme igjen. Og se på lille venn. Jeg er så fornøyd da. Nå holder jeg på å lage meg litt mat, og mens jeg venter på maten at varmer seg opp, så tenkte jeg at jeg kunne fortelle dere litt om den telefonen her. Dere har jo sett så langt ganske mye av hvordan den er å filme. Jeg digger den, jeg synes den boosted-funksjonen er veldig, veldig kul. Det er morsomt at det går an å filme to veier samtidig, for da får man liksom med seg to situasjoner, rett og slett. Og det er faktisk kun Nokia 8 som har den. Ingen andre telefoner som har det, så det er veldig kult. For dere som driver med YouTube, så er det en god nyhet. Du kan bare sette på livestream mot YouTube med ett tastetrykk. Veldig, veldig kjekt. I tillegg så filmer man jo i 4K med den her, så det er jo helt sykt. Det er den beste kvaliteten som finnes på markedet. Så jeg slår meg selv på låret. I tillegg til alt det, så har den noe som heter Special Audio, som betyr at den filmer, eller tar opp lyden i 360, altså over hele telefonen. Jeg aner ikke hvordan den gjør det, men den gjør det. Det er veldig kult i hvert fall, og det gjør at den får mer sånn realistisk lyd, og liksom den får opp lyden bedre. Hvis du vil lese mer om den telefonen her, som er Nokia 8, så er det bare å klikke på linker i beskrivelsen. Jeg skal legge til litt linker med hvor du kan lese mer om telefonen og sånn, for den er veldig kul. Så ja. Du husker de Halloween-tingene jeg holdt på med i sted? Vel, nå har de stått i kjøleskapet veldig lenge, og de her se så sykt creepy! Ah! Det er helt sykt, du ser seriøst ut som en shot med et øye oppi. Hva? Så de ble veldig, veldig kast, synes jeg. Den her har liksom ikke helt stivnet enda. Jeg tok en tester på den nettopp, og det var ikke stivnet i det hele tatt. Så den får jeg dessverre ikke vise dere. Jeg får sikkert ikke åpnet det opp for i morgen. Men jeg kommer i hvert fall til å legge det ut på bloggen, så kan dere se hvordan det ble der. Jeg måtte helt bort vise dere hva jeg kjøpte av plantene. Så jeg kan vise dere litt nå. Her er det en sykt fin orkeste. Holder misten. Og en orkidé til. En veldig, veldig nysgjerrig hund. Jeg har vært en fin Chloe. Og så en orkidé. Ja, jeg har dillet på orkidéer. De er fine. Og så kjøpte jeg sånn her. Det er veldig spent å se, for jeg er jo veldig urtedilla. Så det er sånn at du kan lage da din egen type urtegreier. Ja, Rebecca hadde ikke fått det sin, men jeg har trua på meg. Det er litt varmere hos meg. Og så kjøpte jeg tre pakker med sånne. Det skal bli da
tulipaner til sommeren, eller til våren. Så jeg må prøve å putte dem ned i jorda et eller annet sted. Det blir fint. Ikke sant, Chloe? Så ja, her er alt jeg kjøpte. Jeg kjøpte også noen små sånne planter til å ha på badet. Og så en sånn til å ha på walking closetet mitt. Så det ble veldig fint. Men nå skal jeg få sette meg og jobbe litt med mail og blogg og alt mulig sånt. Det er egentlig veldig, veldig kjedelig for dere å se på. Nå er klokka... Ja, den er cirka 7. Kose, Bertha. Så jeg tenker jeg avslutter vloggen her, for det er ikke så veldig morsomt for dere å se på at jeg sitter og jobber på en PC akkurat. Og holder på sånn. Men håper jeg har sett dere synes det var gøy å se på den vloggen her. Og husk å sjekke ut Nokia 8. Og tusen takk til de for at de valgte å sponse den videoen her. Det setter jeg veldig stor pris på. Husk å abonner på kanalen min, så ses snart igjen. Ha det bra!